Hei. Hei. Hvordan var begravelsen? Fin. Jeg er bare glad for at den over. Ja. Jeg kom bare for å si at vi har tatt de som drepte Leila og Jens. Er det sant? Mhm. Vi lokket dem i en felle. Med din hjelp, faktisk. Så hvor lenge har du hjulpet dem da, Susanne? William, hva er det du snakker om? Jeg burde selvfølgelig ha skjønt det allerede i Göteborg, at noen måtte ha advart dem på forhånd. Men at det var deg, det... Hva er det du snakker om? Jeg ble jo nesten drept. Og likevel så beskytter du dem. Du var den eneste som fikk vite at kofferten med heroin skulle fraktes til Oslo. Tilgivelse er den høyeste form for kjærlighet, er det ikke det dere pleier å si på disse enda-møtene deres? Var det der du møtte Peder Salmonsen, var det ikke det? Og de pillene som teknikerne våre fant gjemt her, vi trodde jo først at det kanskje var noen av beboerne, men de er jo dine, er det ikke det da? Du aner ikke hvor langt ned jeg har vært. Etter at Jens forlot meg, og jeg måtte jo bare ha noe for å holde meg gående. Med hjelp av Peder? Og i retur for hva da? Hm? Jeg ante ingenting om hva det var de tenkte å gjøre. Det eneste Peder ba meg om, det var å finne noen som kunne hjelpe han med å jobbe litt for han. Khaled skulle sendes ut av landet uansett. Og han trengte penger, og det eneste han skulle gjøre, det var å ta toget og ta med seg en koffert. Og de behandlet han dårlig, men det gikk jo bra. Og Leila da? Det eneste Leila skulle gjøre, det var å ta toget. Jeg gjorde det for barna. For at jeg skulle kunne klare å være her for dem, fordi at det er ingen andre som bryr seg.